Hva I posten? Alle klærne dine? Ja, bortsett fra det du har på. Ja, men Henrik, vi kan bare snakke. Du mistet den rollen. Jeg den rollen. Nei. Har du nøkkelen? Den I den containeren, da. Hva om vi tar skapet ditt som nå tomt? Inviterer folk til å komme, finne klær, levere klær til deg. Det en mulighet det. Nils Jørgen, kan du være så snill? Din hjerteløse. Ryggen inn. Kynisk fyr. Skal bare lage TV. Ja. Da kommer det noen folk I det hele tatt da? Nei, skal komme. Jeg har laget et Facebook-event. Ja, hvor de da? Jeg kommer til å fryse I hjel hvis jeg står her mye lenger nå. Har du flaks så får du noe godt varmt her. Det kommer ingen. Vi pakker sammen nå, jeg gidder ikke. Ja, ha det. Her jeg og driter meg ut. Du kommer. Nei, gjør du det? Å, faen. Sorry at jeg løy om det greiene med dokumentaret, og det var jævlig teit. Nei, kan du det? Går det bra? Hva skjer? Ja, det går veldig fint. Ja. Jørn, kan du få drittet vekk? Jeg skjønner hva jeg har, og så trodde jeg det var uka etter, men så var det denne uka her da. Så, nei, det var kjempesnilt. Jeg kunne jo egentlig ikke gjøre det I det hele tatt, men det... Du ikke litt kald I det der, eller? Jo, jeg veldig kald I det der. Nei, men så hyggelig. Ja, nå ble jeg veldig glad. Nå må du få på deg litt klær. Ja, du en helt. Takk skal du ha. Se her. Tusen takk skal du ha. Finner du? Se om det en stillongs der, Nils Jørgen. Takk skal du ha, du. Wow. Ok, da vi I gang. Tusen takk. Takk skal du ha. Ja, ha det bra. Hei, sånn. Hei. Det du som har mistet alle klærne dine, eller gitt de bort til Fretex? Ja, det det. Jeg kjøpte en bukse her om dagen. Nei, Jeg fant en nøyler. Det skulle ikke være dine. De mine. Tusen hjertelig takk. Men du, den buksa, den beholder jeg. Det skal du få lov til. Ja, det greit. Det helt greit. Yes! Nå vi på gang her, altså. Nå begynner det å rulle her. Oi, den her jo dritkul, da. Den bra. Yes. Ha det bra til den slåbroken her nå, altså. Endelig. Ja. Det var litt stor, eller? Bra den her, Wenche? Ja. Jeg tilbake. Tilbake på sporet. Du fornøyd? Nå begynner jeg å bli fornøyd. Ja, det bra. Så det ikke jeg skal ha, det bare legger vi I innsamlingsboksen, da. Ja. Lager du noe mat, eller? Jeg lager mat, ja. Du gjør det? Kan ikke du ta på denne? Bare den. Ja, vi funket ikke med Nissa. Han klarte det ikke. Nei, det tenkte jeg meg. Ja, vi tar den sketsjen på nytt. Se nå. Den her kom inn, da. Heldress. Den gjør jobben, den, ikke det? Ja. Det bra for nyhetsanker, det der. Jeg må bare kjøre videre. Ja, da ses vi I morgen, da. Men du, Henrik, dette gikk jo fint da. Du fikk jo masse bra klær. Det ordnet seg det. Nå skapet snart fullt. Ja, det her kan kalles en happy ending. Nå har jeg fylt opp skapet med faktisk dritkulte klær. Veldig mye bra. Tusen takk til de som har gitt meg dette her. Så bare lukker vi her. Nå, dette har jeg ventet lenge på. Den her kommer en eller annen til å finne. Sånn. Har du lyst til å hjelpe meg litt? Ja. Det veldig mye lettere. Tusen takk, altså. Har du mye du skal gjøre, eller? Hva sa du? Har du mye du skal gjøre? Nei. Har du lyst til å trille skapet hjemme med meg? Ja. Takk, så hyggelig. Du har ikke lyst til å være med å bære skapet opp med meg, da? Til det?
Jeg er oppe i leiligheten. Jeg skal bare inn på rommet. Jo, men... Rommet. Jeg er glad jeg traff deg. Er du? Veldig. Veldig glad jeg traff deg også. Hallo, det er Henrik. Hei, hvor blir du av? Hvem er det? Altså, du skulle vært på prøve på Oslo Nye. Oslo, nei. Det er neste måned, det. Nei, det er denne uka. Har du ikke lest kontrakten jeg sendte deg? Kontrakten jeg sendte? Nei. Å, nei.